Nå kjører Kjetil igjen. Hæ? Så kjører Kjetil igjen, sier du? Ja, det er deilig. Det er tungt, men godt. Det føles meget godt, og den her skal vi faen ha hjem i dag. Akkurat? Ja, den har blitt med. Den skal hjem. Den skal hjem. Vi skal fylle den med hakkapikker. Kjører bra nå.